begynnelsen. Sang skaper en verden til liv. Og han lagde menneske. Og de var sammen med skaperen. De hadde bare en regel. Ikke spis av kunnskapens tre. Men de var ikke alene. Og forledet så spiste de frukten. Skilt fra skaperen, så trengte de en redningsmann. En gammel mann lovet en ett, så mange som stjernene. En gjeter lovet en slekt av konger. Og et mirakel blir født, og paradis gjenopprettet. Dette arven etter Adam. Se den på YouTube.